da har vi etablert oss etter litt knoting og litt forskjellig tur. Etablert oss i Kybas 2300. Her er Marius. Jeg legger meg på tur mot den skyen der. Vi har et punkt som ligger 2,2 mil oppi her, forbi Hagafoss. Og tilbake igjen til Flatagrov. Her har vi Hydnefossen. Ja, det var en fin dag her oppe. Det er motvind litt rann nå. Her oppe er så vidt litt motvind. Jeg kan slakke av litt, jeg ligger litt foran. Det er fint nå, da. Her er skyflyving, og det er jo smooth i lufta, da blir det ikke bedre enn det. Her oppe, vi er på 2450. Over bak Niagaraene. 11 grader i skybas. Fine skyer som bare er sånne. Forbi Hagafoss, og så skal vi ta punktet. Det er 5,6 kilometer til punktet. Her har vi Hallingskarvet bak, rett frem der. Vi har etablert oss. 2,8 var vi nå. Etablert oss, kan man si. Der har vi Geilo. Geilo skisenter. Og så har vi Sunddalen. Hallingskarvet skisenter, et eller annet. Ligger vel et eller annet sted. Der. Sunddalen skisenter. Marius holder seg akkurat under skyene. Ja, det var det for denne turen. Klarte ikke mer. Fuck, ass. Så bra dag.